generalisert kvadratrot. En vanlig kvadratrot er det her, og når vi ikke skriver noe her, så er det underforstått en toer, som betyr en a opphøyd i en halv. Om vi tar en kvadratrot, men i stedet for to, så har vi en n, da blir det samme som a opphøyd i 1 over n, i stedet for 1 over 2. Det er altså n er en del av en naturlig tall, altså 1, 2, 3, og så videre. Så dette kalles den generaliserte kvadratrota, og det skal vi se et eksempel på nå, som er hentet fra bedriftsøkonomi, og som dreier seg om det å sette penger i banken. Om du setter inn 100 000 i banken og lar det forrentes i 4 år, og du får 125 000 etter de 4 årene, hvilken rente tilsvarer det? Og for å løse den oppgaven, så må vi bruke renteformelen. Den skal vi bare ta for gitt akkurat nå, men den skal vi lære mer om senere i kurset. Men det vi skal nå er å finne R, det er den vi skal finne. Når vi vet K0 som er 100 000 og K4 som er 125 000, så skal vi finne renta R. Det er det oppgaven går ut på. Og for å gjøre det, så trenger vi den teorien vi har nå lært om kvadratrot og generalisert kvadratrot og potensregning. Og da må vi isolere den og få den for seg selv, og da tar vi og deler med K0 på begge sider. Og grunnen til det er at da kan den kansellere mot den. Siden det står gange der, og gange to ledd, så kan vi stryke den mot den. Da har vi i hvert fall kommet litt videre, som er K4 på K0, er da lik 1 pluss R, opphøyd i 4. Så må vi prøve å få bort den 4'en der, og måten vi gjør det på, er å opphøye begge sider i en fjerdedel. Og fordelen med det er det at da vil en fjerdedels gange med 4, som blir 1. Altså vi får K4 på K0 opphøyd i en fjerdedel, er lik 1 pluss R opphøyd i 4 gange en fjerdedel, ifølge de potensreglene vi lærte om tidligere. Og det er jo samme som 1 pluss R opphøyd i første. Og da blir det her K4, K0 opphøyd i en fjerdedel er lik 1 pluss R opphøyd i hele det her opphøyd i 1. Men det trenger vi ikke å skrive, for det at når det står opphøyd i første, så trenger vi ikke å skrive noe. Og da kan vi bare putte en karen der på andre siden, og vi får R er lik K4 på K0 opphøyd i en fjerdedel minus 1. Og da setter vi inn tallene, og da får vi 125 000 delt på 100 000 opphøyd i en fjerdedel minus 1. Setter vi inn det i kalkisen og får 0,0574. Med andre ord, renta i prosent, så må vi gange den med 100, blir 5,74%. Altså, det vi nå har funnet ut er at dersom vi har en kapital som forrenter seg fra 100 000 til 125 000 i løpet av en 4-årsperiode, og den renta er konstant alle 4 årene, da tilsvarer den kapitaløkningen en rente på 5,74% per år. Og her ser vi at vi har brukt det her vi har lært om potensregler og generalisert kvadratrot for å finne dette.